mange, forhåpentligvis de fleste i Vesten, mener at det er fullstendig galt å legge skylden for drap av mennesker på dem som gjør bruk av støtende ytringer om en religion eller mot en religions grunnlegger, ikke minst når de som blir myrdet intet har å gjøre med provokasjonene. Det er få muslimer som vil gå til slike ytterligheter, blir det sagt, og det er sikkert riktig. Jeg er ikke like sikker på at det ikke er ganske mange muslimer som er så sterke i troen at de prinsipielt er for dødsstraff og blasfemi, ikke minst når profeten blir krenket, som altså aldri selv ville drepe noen, men som seriøst mener at de som krenker bør straffes, og i alvorlige krenkelsessaker straffes med døden. Forhåpentligvis er det relativt få muslimer som mener at drap på uskyldige mennesker er ok. Muslimer med definisjonsmakt, som prinsipielt mener drap på folk som har kommet med krenkende ytringer, er berettiget, er skyldig i at noen faktisk dreper dersom disse maktpersoner direkte eller indirekte oppfordrer til vold. Av muslimer, i likhet med alle andre borgere i vår land, bør vi kunne forlange følgende: 1. Prinsipiell avstandtagen fra dødsstraff og blasfemi, og 2. Sterk betoning av at anmeldelse av vold som reaksjon på religiøs krenking er fullstendig uakseptabelt. Islamsk råd burde eksempelvis komme en slik presisering. Det ville gjort et sterkt inntrykk på mange.